Da fikk vi beskjed fra overdommer Vulvik om at is er klar, og vi ber om at Tynsets store sønn Ole Bjørnsmo Næss gjør seg klar alene i indre bane, par nummer 1. Opp til passering med Ole Bjørnsmo Næss, passerte på 11-1. Neste par, Kristian Vårvik, Håkon Sundøen Brørby, gjør seg klare. Vi bærer minne om banerekorden da her i Fosenhallen, som en Håvard Lorentzen har. Han er på da gjeldende 35-88. Ole Bjørnsmo Næss ferdig med sin 500 meter, slutt i 40-42. 40-42. Klar for par 2. Indre bane fra Trondheims skøyteklubb Kristian Vårvik. Ytre bane fra Jevnaker idrettsforening Håkon Sundøen Brørby. Paret passerte på 11 blank. Neste par, par 3, Brage Børtnes og Christian Ullekleiv, gjør seg klare. Får vi par seier til Håkon her. Slutt i Håkon Sundøen Brørby 40-22. Kristian Vårvik 41-04. Par nummer 3. Indre bane fra Drammens skøyteklubb Brage Olsen Børtnes. Ytre bane fra Gjøvik skøyteklubb Kristian Ullekleiv. Opp til passering. Kristian 10-3, Brage 10-6. Neste par, par 4, Robin Gruben og Jørn Pettersen. Vi ber om at løperen gjør seg klar. Slutt i der par 3, Kristian Ullekleiv 37-48, Brage Olsen Børtnes 39 blank. Klar for par 4, indre bane fra Nord-Odal idrettslag, Robin Nikolai Gruben. Ytre bane fra Arendal skøyteklubb, Jørn Pettersen. Da er vi i gang med par 4. Med Robin så vidt i føringa.
10-6 på pare. Neste par, par 5, Mi Haugård og Lars Marius Østrengnes ber om at løperne gjør seg klar. Sluttider, Robin Nikolai Gruben 38-70, Jørn Pettersen 40-24. Klar for par nummer 5. Indre bane fra aktiv skøyteklubb Mi Erik Haugård. Ytre bane fra Båstad idrettslag Lars Marius Østreng Ness. Da fikk vi en tjuvstart. Da fikk vi endelig Mi og Lars av gårde. Opp til passering 100 meter med Mi Erik i føringa. Passering 10-6, Lars Marius 10-7. Neste par, Magnus Dale og Ivar Njøs. Vi ber om at løperne gjør seg klar. Sluttider, Mi Erik Haugård 39-14, Lars Marius Østrengnes 39-60. Klar for par nummer 6. Indre bane fra Stavanger Sandnes skøyteklubb Magnus Dale. Ytre bane, Leinstrand idrettslag og kun 34 år, Ivar Njøs. Thank you.
Opp mot passering 100 meter med Ivar I føringa. 10-5, Magnus Dahle 10-9. Neste par, par 7, Håvard Holmefjord Lorentzen og Kristian Solan Reinton. Vi ber om at løperen gjør seg klar. Ivar tar paret, sluttid Ivar Njøs 39,50, Magnus Dahle 40,16. Klar for par 7. Indre bane, vår olympiske og verdensmester, sammenlagt vinner verdenscupen, fra Fana IL, Håvard Holmefjord Lorentzen. Yttre bane fra Hol IL, Kristian Solan Reinton. Da guttene I gang. Håvard og Kristian opp mot passering 100 meter med Håvard I føringa. Håvard 10-2, 9-99, unnskyld, 9-99 og Kristian 10-2. Neste par, Marius Bratli, Odin By Farstad, må gjøre seg klare. Håvard I siste ytre her nå. Da skal vi rive taket og havne og få den I mål. Sluttid, Håvard Holmefjord Lorentzen med ny banerekord I Fosendalen. 35-49. 35-49. Kristian Solan Reinton, 37-05. 37-05. Klart for par 8. Indre bane fra aktiv skøyteklubb. Marius Bratli. Yttre bane fra sportsklubben Falken. Odin By Farsa. En liten skivstart på par nummer 8. Leste altså langt. Nummer 1, Håvard Holmefjord Lorentzen, 35-49. Kristian Reinton, 37-05. Og Kristian Ulekleiv, 37-48. Da fikk vi par 8 med Marius og Odin av gårde. Jamt opp det første 100 meter. Kun 400 deler I Odins favør. Neste par, par 9, Simen Kroken, Bjørn Magnussen. Løper han, gjør seg klare. Sluttider, Odin By Farstad, 36-74. Marius Bratli, 37-48. Odin da opp på andre plass.
par nummer 9. Indre bane fra aktiv skøyteklubb Simen Kroken. Ytre bane fra sportsklubben Falken og Trøndelag Bjørn Magnussen. Passering 100 meter, Simen 9-9, Bjørn Magnussen 10-2. Og det veldig beklagelig å se at Bjørn Magnussen som sliter med en lyskestrekk. Det var vårt bråstopp på 500. Det bare å beklage, Bjørn. Men du en ung mann som har tida foran deg. Simen Kroken I mål på sluttid 37-64. Da vi klar for par 10, og det siste paret på dagens 500 meter. Indre bane fra Båstad idrettslag Johan Jørgen Sæves. Ytre bane fra Hol IL Henrik Fagerli Rukke. Da fikk vi det tiende og siste par I gang her på 500 meteren. Veldig jamt opp til 100 meter. Henrik og Johan 9.93, 9.97. Og Henrik er dagens raskeste 100 meter. Og oppløpssida her nå med fremdeles Henrik I føringa. Sluttider Henrik Fagerli Rukke 35-98 og inn på andreplass. Sluttid Johan Jørgen Sæves 36-09. 36-09 og inn på tredjeplass. Da tar vi kjapt lista av på 500 meteren nummer 1. Håvard Holmefjord Lorentzen på ny banerekord 35-49. 2. Henrik Fagerli Rukke 35-98. Johan Jørgen Sæves 36-09. Odin Byfarstad 36-74. Kristian Reintun 37-05. Og Kristian Ulekleiv og Marius Bratli 37-48 begge to. Da blir det en liten pause før vi skal ha blomsterseremoni på 500 meter for damer og herrer og litt vanning. Så det blir cirka 20 minutter pause. Vi kommer tilbake ganske fort med tidspunkt for start 1000 meter.
Da har vi fått ferske nyheter fra overdommer Vulvik at start 1000 meter kvinner junior 14 blank. 14.00 start 1000 meter kvinner junior. Så blir det da påfølgende gutter menn junior. Så går vi på kvinner senior og til slutt får vi da menn senior sin 1000 meter. Men nå først en liten pause med isprepparering og blomsterseremoni for 500 meter kvinner og menn. Ikke hold noe ord her, så tror jeg ikke det har vært noe skøyteklubb Bjung Nørland I dag heller. Ja, det jo Bjung Nørland skøyteklubb da. Det jo en skøyteklubb som driver både I bredde og I topp. Det en klubb som har utviklet seg enormt de siste årene. Og vi har nå alt inkludert skøyteskole og konkurranseløp. Da har vi opp til ja, nesten 60 unger på isen. Og det Jeg meg litt stolt da, når vi vet at vi kommer fra Bjung Nørland med en 10.000 innbyggere, og vi har flere deltakere aktive som skøyteklubben I Oslo. Ja, fantastisk støtteapparat inn I klubben med foreldre, ledere, trenere og ikke minst sponsorer som støtter oss. For lokale klubber så lokale sponsorer også veldig viktig. Det setter vi veldig stor pris på. Drømmen å få noen seniorer som blir gode, som kommer fra Bjung Ørland skøyteklubb. Alt mulig.
Da ber vi om at damerne gjør seg klar for blomsterseremoni. Følgende tre, Hege Bøkko, Ida Njåtun og Sofie Caroline Haugen. Da vi klar for blomsterseremoni. Damer, 500 meter senior. Da står vi her med kultursjefen selv, Odne Røkken, og gratulerer med navn. Takk for det. Banerekord, ikke verste. Det var to banerekorder satt nå, så da må du oppsummere litt. Da må du nå, for banken ble med 10 000 kroner. Da lovet ut 5 000 kroner per banerekord, så da blir det noen kroner til dem som setter rekord. Håvard Lundsen, det en den andre må informere oss om. Hva den andre mannerekorden? Hege Bøkko setter mannerekord. Ja. Masse folk til stede. Hva skal vi si om publikumsoppmøte? Ja, altså, jeg har jo tenkt at hvis det kom 100 stykker per dag, nå er det sånn at voksne betaler billett, og unger går gratis, så ville det være bra. 200 betalende tilskuere på to dager. I dag så har vi nå passert 250. Så pluss ungene så er vi borti en 500. Blomsteren på damenes 500 meter senior vil bli delt ut av overdommer senior Rune Vulvik fra Trondheims skøyteklubb. Nummer 3 fra Sandefjord skøyteklubb på tiden 40-88, Sofie Caroline Haugen. Nummer 2 fra Asker skøyteklubb på tida 40,01, Ida Njåtun. Og på første plass med ny banerekord fra Hol IL på tiden 39-17, Hege Bøkko. Hege fikk også da overlevert beviset på at hun har satt banerekord i dag på tida 39-17. Da er det bare å fyre løs med foto. Og applaus. Thank you.
Da det klart for blomsterseremoni. Herrer, 500 meter. Da vi klare for blomsterseremoni, herrer 500 meter, og blomsteren vil da bli delt ut av overdommer senior Rune Vullvik fra Trondheims skøyteklubb. Nummer 3 fra Båstad idrettslag på tiden 36.09, Johan Jørgen Sæves. Nummer 2 fra Hol IL på tiden 35.98, Henrik Fagerli Rukke. Nummer 1 fra Fana IL med tiden 35.49, som også ny banerekord her i Fosenhallen. Håvard Holmefjord Lorentzen. Håvard får også det synlige beviset på at han da har satt en banerekord her i Fosenhallen. Så har vi faktisk en liten overraskelse ifra vår hovedsponsor Bjugn Sparebank, så vil da banksjef Bjarne Bæversmark si noen ord. Da sier vi takk til Bjugn Sparebank ved banksjef Bjarne Bæversmark, som da har gitt et idrettsstipend til Håvard Holmefjord Lorentzen på kroner 30 000. Da det faktisk bare 3 minutter til vi starter 1000 meter jenter junior.
arrangementssjef Pål Ulseth står her, og skal vi se, 35-49, hva skal vi si om det? Nei, det jo en kjempetid. Når vi tenker på at det her en kald hall også, så det jo enda mer imponerende. Og verdenscupavslutningen som var forrige helg, da gikk de vel på, jeg tror han, Håvard var på 35-2 på ene løpet og 34 høy. Så vi, det, da det gode forhold her også, når det en kald hall. Og så 39-17. Hva sier vi om det? Ja, det jo samme. Det jo banerekord det også, så det jo en kjempeprestasjon da. Hege Bøkko. Ja, Hege Bøkko, ja. Bra med publikum. Da det bra med et ny start. Ja, det jo artig at det såpass mye folk da, at de tar turen og kikker på når vi har skikkelig sprintere på plass i verdenstoppen. Og så det ekstra artig at det blir streamet der da, og vi må jo helse til dem som på eldresenteret oppe her, som kan sette og se og kose seg med kanskje litt glass vin og litt godt attåt, så vi må helse dem også. Får de vin også? Det var jo bare noe jeg antok det da, men de har sikkert noe å kose seg med i hvert fall. Kaffe da, kanskje. Da vinker vi litt til dem. Ja, vi må gjøre det. Ja, takk for et prøveskudd.
Da står vi her med mannen som har satt ny banerekord, Håvard Lorentzen. Gratulerer. Tusen takk. Er du fornøyd med løpet ditt? Ja, det er jeg. Det begynner å gå mot tampen av sesongen, så jeg merker at det er litt mindre energi i kroppen enn det var under OL og VM. Men ja, jeg har stortrives fra første sekund jeg kom opp hit til Bjongen, og ja, det er gøy å gå. Godt med påskeferie etter hvert. Ja, det skal bli deilig. Hva gjør du nå da når sesongen er over? Går du, drar du hjem til Bergen og legger deg og så hviler? Ja, det er egentlig det som er planen. Hvis det blir fint vær, så tar jeg noen tur opp på fjellet, men ellers så skal jeg ligge på sofaen og ikke gjøre noe som helst egentlig. For nå har jeg reist såpass mye at det skal bli deilig å være litt på sofaen også. Du, vi har en lokal tegnere som heter Per Olav Ervik som har en liten sånn ekstra premie til deg. Så du får se litt på det. Bildet på... På Instagram, tror jeg. Du får vise den til kamera. For de som ikke... Utrolig stilig. Håvard Lorentzen, gratulerer med dagen i dag, og så lykke til med 1000 meter, og ikke minst i morgen. Da blir du sannsynligvis norgesmester, skal vi tippe det? Ja, de går fort, de gutter bak der, så det må levere. Skal jeg holde dem bak meg. Lykke til. Takk. Indre bane fra Aktiv Skøyteklubb, Emilie Sparre Njøs. Emilie opp til passering 200 meter. 21.6. Da må undertegne det bare beklage at hun har også sin far Ivar Njøs gående her i helga. Vi var litt usikre på alderen på Ivar. Spikeren sa 34, men vi har fått bekreftet fra sikre hold at Ivar Njøs, han er faktisk 52 år gammel. Det fortjener en liten applaus i seg selv. Og far og datter går NM Sprint 2018 her i Fosenhallen. Da kommer dattera Emilie opp til passering 600 meter. 58.2, rundetid 36.5. Vi ber også om at Linnea og Julie i par 2 gjør seg klar. Vi bare minner litt om banerekordene som vi har stående her i Fosenhallen. 1000 meter herrer. 1.12.30, Mikael Flyging Larsen, faktisk for 10 år siden. Og damer, Ida Njåtun, 1.18.72. I det Emilie Sparre Njøs kommer i mål. Ferdig med sin 1000 meter, sluttid 1.38.05. Klart for par nummer 2. Indre bane fra Asker Skøyteklubb, Linnea Marie Stålvik Søfteland. Ytre bane fra Stavanger Sandnes Skøyteklubb, Julie Lu Sævgrov Aske. Passering 200 meter, Linnea 22.5, Julie 22.6.
Neste par, par 3, Alice Hellem, Bjørn Ørland mot Emilie Jaktøyen Lindstrøm. Vi ber om at løper Anja seg klar. Opp til passering 600 meter med Linnea Julie. Linnea 58-1, rundetid 35-5. Julie 58-3, rundetid 35-6. Da han ferdig med sin 1000 meter. Sluttider. Linnea Marie Stålvik, 1.35,72. Julie Sægrov Aske, 1.35,82. Klar for tredje par. Indre bane fra Bjørn Ørland Skøyteklubb, Alice Hellem. Ytre bane fra Leinstrand IL, Emilie Jaktøyen. Til passering 200 meter, Alice 21-4, Emilie 21-5. Neste par, par 4, Oda Østenstad fra Asker og Marie Rabbe fra Fana. Vi ber om at løperne gjør seg klar. Alice 57-1, rundetid 35-6. Emilie 57-1 og rundetid 35-6. Det ganske jomt på, vet ikke han det? Da skal vi se hvem som har mest krefter igjen her nå da. De er på oppløpssiden på sin 1000 meter. Det ser ut som at det er Emilie det som har mest krefter igjen. Sluttid, Emilie Jaktøyen, 1.35,70. 1.35,70. Alice, 1.36,81. Klar for par 4. Indre bane fra Asker Skøyteklubb. Oda Kjærvik Østenstad. Ytre bane fra Fana idrettslag. Maria Netland Rabbe. Opp til passering 200 meter, Maria 20 blank, Oda 20,9. Til passering og klokka ringer. Maria 52-8, rundetid 32-8. Oda
34-5, rundetid 33-6. Neste par, det par nummer 5, Lise Hølland og Arven Jygenda. Ber om at løperen gjør seg klar. Sluttider, Maria Nettland, Rabbe 1.29.45, Oda Kjærvik Østenstad 1.30.65. Klart for par nummer 5. Indre bane fra Stavanger Sandnes Skøyteklubb, Lise Hølland. Ytre bane fra Sør-Fron idrettslag, Arven Jygenda. Da fikk vi par 5 av gårde. Par nummer 6, det da Synne Bredalslien og Camilla Vammen. Vi ber om at løperen gjør seg klar. Opp til passering 200 med Lise i føringa. Åpning 2,9, Arven 22,5. Klokkan ringer. Lise passerte på 54-3, rundetid 33-3. Arven på 58-4, rundetid 35-9. Når vi da halvferdig med juniorens 1000 meter, så det fremdeles Marie Nettland Rabbe som leder på 1.29,45. Foran Oda på 1.30,65 og Emilie på 1.35,70. Men nå får vi Lise Hølland i mål, ferdig med sin 1000 meter i dag. Inn på tredjeplass med tida 1.31,25. Og sluttid Arven Jygenda 1.37,41. Klar for par 6. Indre bane fra Tynset idrettsforening, Synne Moen Bredalslien. Ytre bane fra Kongsberg idrettsforening, Camilla Vammen. Opp til passering 200 meter. Synne 20,9, Camilla 21,4. Neste par, par 7, Marte Bjerkreim Furné og Julie Nistad Samsonsen. Vi ber om at løperen gjør seg klar. Opp til passering når klokka ringer med Synne i føringa 54-2, rundetid 33-3. Camilla samme runde 33-3, men en halvt sekund bak Synne.
Sluttider, Synne Moen Bredalslien. Sluttid 1.29.38 og opp I ledelse så langt. Sluttid Camilla Vammen 1.31.63 og foreløpig inn på femte plass. Klar for par nummer 7. Ytre bane fra Asker Skøyteklubb. Unnskyld, indre bane selvfølgelig fra Asker Skøyteklubb Marte Bjerkreim Furné. Ytre bane fra Fana IL Julie Nistad Samsonsen. Da vi I gang med par 7. Neste par det 8. Victoria og Gina. Vi ber om at de gjør seg klar. Opp til passering 200 med Julie I føringa på 19.9. Marte 20.3. Når det paret her har gått I mål, så det fremdeles to par igjen da, før vi går over til guttenes 1000 meter og 12 par. Så har vi en liten vanningspause, og så blir det rett over på senior 1000 damer og herrer. Opp til passering 600 meter med Julie Føringa, rundetid 31.8, passerte på 51.7, Marte 32.6 rundetid. Det var rundetiden selvfølgelig. Passer det på 52.9. Julie Nistad Samsonsen ferdig med sin 1000 meter. Sluttid 1.27.08 og opp I ledelsen. Så ser vi at da Marte har gitt seg, men det dessverre på grunn av en sykdom. Hun prøvde seg gjennom 500 og hun startet også på 1000 meter, men vi gir henne en skikkelig god applaus. Marte Bjerkreim Furné fra Asker Skøyteklubb. Klar for par nummer 8. Indre bane fra Fana IL Victoria Kelti Sætersdal. Ytre bane fra Nord-Odal idrettslag Gina Engebråten. Opp til passering 200 meter med Victoria 20.7, Gina 21.6. Etter det paret her da, så har vi et par igjen. Det 9. og siste I kvinner junior 1000 meter. Det Trine Heian og Ane By Farstad fra Falken. Vi ber om at løperen gjør seg klar. Opp til passering 600 meter med Victoria I føringa, passerte på 53.2, rundetid 32.4. Gina 55 blank, rundetid 33.3. Da det målgang på det 8. paret. Sluttider Victoria Kelti Sætersdal. Sluttid 1.28.43 og inn på andre plass.
Gina Engebråten sluttid 1.30,19 og inn på foreløpig femteplass. Da vi klar for det siste paret. Kvinner junior 1000 meter. Indre bane fra Sandefjord skøyteklubb. Trine Heian. Yttre bane fra sportsklubben Falken. Ane By Farstad. Da vi i gang med siste paret. Og vi har et fantastisk skøytetalent i yttre bane her fra Trøndelagen og Trondheim. Ane By. Opp til passering 200 meter med Ane i føringa. Åpning 19.5, dagens raskeste. Trine 20.9. Ane opp til 600 meter og klokka ringer. Passering 50,4, rundetid 30,9. Trine 55,2, rundetid 34,3. Og Ane legger da en til kjempeslutt i her. Ane By Farstad, ferdig med sin 1000 meter og suveren på distansen i dag. 1.24,94. 1.24,94. Og Trine Heian, 1.33,04. Vi tar kjapt de tre beste da på 1000 meter kvinner junior. Ane By Farstad, 1.24,94. Julie Nistad Samsonsen 1.27,08 og Victoria Kelti Sætersdal 1.28,43. Da går vi straks over på gutter junior 1000 meter. Så snart vi har teknikken på plass her nå, så går vi over på gutter junior 1000 meter. Og i første par, Ådne Kristensen Støyva i indre bane fra Fana IL. Yttre bane fra Nord-Odal idrettslag, Håkon Sæter. Da guttene i gang. Det var Håkon som var litt uheldig på 500 og datt, men vi ser han i fullt vigør igjen. Og det fortjener en liten ekstra applaus til Håkon Sæter ytre bane. Pare 18.5. Neste par, det Dan Fosi, Mohamed Suleiman og Jon Granli. Vi ber om at løperne gjør seg klar. Her det jamt mens klokka ringer. Opp til passering 600 meter. Samme tida igjen, samme rundetid, samme passering. 48.53, rundetid på paret 29.97.
Guttene ferdig med sin 1000 meter. Sluttider Odne Kristensen Støyva fra Fana 1.21.14 og Håkon Sæter 1.23.12. Klart for par 2. Indre bane fra Tynset idrettsforening Fosi Mohammed Suleiman. Ytre bane fra Stord IL Jon Granli. Og Fosi med rakettstart, vet du, på 200 meter. Åpning 18.5. Jon 19.4. Vi bare nevner sånn i forbifarten den norske rekorden på 1000 meter junior. Da. Det det faktisk årets juniorverdensmester, Allan Dahl Johansson, som har på 1.12.35. 1.12.35. Satt under NM på Hamar Vikingskipet. Januar 2017. Paret opp til 600 meter. Da har Jon overtatt ledelsen. 49,9, rundetid 30,5. Fosi 50,1, rundetid 31,5. Neste par, par 3. Niklas Mikkelsen og Nils Harsjøen. Det ble nesten rett. Det ble det faktisk også. Vi ber om at løperen gjør seg klar. Sluttider, Jon Granli, 1.22.88. Fosi Mohammed Suleiman, 1.25.90. Vi klar for par 3. Indre bane fra Fana idrettslag, Niklas Bjerknes Mikkelsen. Ytre bane fra Tynset idrettsforening, Nils Harsjøen. Da vi i gang med par 3, par 4. Erlend Belsvik, Simon Onne, vi ber om at løperen gjør seg klar. Opp til passering med Nils i føringa, åpning 18.9, Niklas 19.2. Passering 600 meter. Nils Harsjøen 49,3 rundetid 30,3 og Niklas Mikkelsen 50 blank rundetid 30,8. I neste pare da så får vi vår egen løper på hjemmebane, Simon Onne, som tangerte sin personlige rekord på 500 i dag. Satt i Herenfen, så en fantastisk løp av Simon. I det Nils ferdig med sin sluttid på 1000 meter. Nils Harsjøen 1.22.90 og Niklas Bjerknes Mikkelsen 1.23.97. Klar for par 4. Indre bane fra Stord idrettslag. Erlend Belsvik. Ytre fra Bjugn Ørland skøyteklubb, Simon Onne.
Da har vi par 4 av gårde. Par 5, Sander Mikkelsen og Ole Mikkel Mellemstrand må begynne å gjøre seg klare. Opp til passering 200 meter med Erlend i føringa på 19-2, Simon 19-3. Da ser det ut som at Simon har lagt inn en formtopp til NM-en her, opp til passering 600 meter. Passering 49-3, rundetid 29-9. Erlend 50,1, rundetid 30,8. Da blir det parseier til Simon på hjemmebane. Sluttid 1.21.19. 1.21.19 og foreløpig inn på andre plass. Erlend Belsvik 1.24.24 og foreløpig inn på en 7. plass. Klar for par 5. Indre bane fra Jevnaker Idrettsforening, Sander Mikkelsen. Yttre bane fra Stavanger og Sønnes skøyteklubb, Ole Mikkel Mellemstrand. Og bare for å nevne at det 4 par, så det faktisk Simon Onne fra Bjugn Ørland som leder sammenlagt. Så det guttene går bra som førstegangs gårde i junior sprint NM. Sander 17-7, Ole Mikkel 18-8. Neste par, par 6, Didrik Møller Nordahl og Birk Finstø Refsås må gjøre seg klare. Opp til passering når bjella ringer. Ole Mikkel 47-8. 29 blank, Sander 48-1, 30,3. Da paret på tur mot mål, og vi får en ny bestetid med Ole Mikkel Mellemstrand, 1.18.18. Og Sander Mikkelsen slutt i 1.20.79. 1.20.79. Klar for par 5. Indre bane fra Idrettsforeningen Fram, Didrik Møller Nordahl. Yttre bane fra Bjugn Ørland skøyteklubb, Birk Finstø Refsås. Der var han Birk litt uheldig i starten og var litt nedpå med hendene, men han reiset seg opp igjen. Åpning Didrik 18-9, Birk 20,5.
Neste par, par 7, Kyrre Otto Linnestad og Olav Sørheim Nylund. Vi ber om at løperne gjør seg klar. I det Didrik passerer på 47,9, runde tid 29 blank. Birk 50,9, runde tid 30,4. Og da Didrik Møller Nordahl ferdig med sin 1000 meter. Slutt i 1.18.52 og opp på andre plass så langt. Birk Finstør Refsås slutt i 1.24.26. Klar for par 7. Indre bane fra aktiv skøyteklubb Kyrre Otto Linnestad. Ytre bane fra Stord idrettslag Olav Sørheim Nylund. Da fikk vi beskjed fra overdommer Strikert at de vil holde starten litt. Det en liten skade på isen etter en liten kjivstart i stedet her. Så vi holder starten litt rann. Det da fremdeles fem par igjen på 1000 meter junior. Før vi da får en ispreparering og blomsterseremoni for både jentene og guttene, junior. Blomsterseremoni, og før vi da går over på dagens siste rysare på 1000 meter. Flikkor og pojkor med 1000 meter. Imens de reparerer isen på vekslingssiden, så det en liten beskjed til lagledere og løpere hvis det noen strykninger i forhold til morgendagens stevne, så vil vi at de skal ta kontakt med teknisk delegert Olav Bakkestuen fra Hamar idrettslag. Han å treffe i spikerboden eller andre etasje, ja. Andre etasje spikerbod. Takk. Da har vi fått beskjed fra overdommer Strikert fra Falken at vi klar for å starte videre på menn junior 1000 meter. Og vi
tar en ny presentasjon av guttene i par nummer 7. Ytre bane fra aktiv Kyrre Otto Lindestad, det var selvfølgelig Indre. Ytre bane Olav Sørheim Nylund fra Stord. Da fikk vi paret i gang. Vi kan fremdeles at det 6 par opplyse om at Simon Onne legger på 4. Plass sammenlagt. På 3. Didrik Møller Nordahl, Ole Mikkel Mellemstrand på 2. og Sander leder foreløpig. I det guttene passer det 200 meter. Kyrre 18-2, Olav 18-5. Neste par det 8. Ole Henrik Østreng Nes og Oddbjørn Mellemstrand. Vi ber om at løperen gjør seg klar. Opp til passering 600 meter med Kyrre i føringa 47 blank, rundetid 28-3. Olav 47-9, rundetid 29-3. Da guttene ferdig med sin 1000 meter. Kyrre Otto Lindestad slutter 1.19,82 og foreløpig inn på 3. plass. Olav Sørheim Nylund 1.20,72 og inn på 4. Da vi klar for par 8. Indre bane fra Båstad IL Ole Henrik Østreng Nes. Ytre bane fra Stavanger Sandnes Skøyteklubb, Oddbjørn Mellemstrand. Da fikk vi par 8 av gårde. Neste par, par 9, Simen Rye og Tobias Freiten. Vi ber om at guttene gjør seg klar. Opp til passering med Ole i føringen 18-4, Oddbjørn 18-8. Passering 600 meter med Ole fremdeles i føringa. 47-1, rundetid 28-7. Oddbjørn 48-2, rundetid 29-5. Ole Henrik Østreng Nes ferdig med sin 1000 meter og opp i ledelsen 1.17,68. Sluttid Oddbjørn Mellemstrand 1.19,25. Da vi klar for par 9. Indre bane fra Stavanger Sandnes Skøyteklubb Simen Rye. Ytre bane fra Nord-Odal idrettslag Tobias Fløyten.
Til passering 200 meter med Simen i tet 18 blank, Tobias 18-7. Neste par, Jonas Haugland og Peder Kongshaug. Vi ber om at løperen gjør seg klar. Opp til passering. Klokka ringer. Simen 46-4, rundetid 28-4. Tobias 46-9, rundetid 28-2. Og da guttene i mål på sin 1000 meter, Simen Rye, opp I ledelsa med sluttida 1.16.04. 1.16.04, Tobias Fløyten 1.16.95 og inn på andre plass så langt. Par 10. Indre bane fra Bergens skøyteklubb, Jonas Haugland. Yttre bane fra Stavanger Sandnes skøyteklubb, Peder Kongshaug. Guttene I gang. Som vi ser på tavla så det da Simen, Tobias og Ole Henrik som har de tre første plassene. Sammenlagt så det en Simen som leder med knapp tidspoeng for en Sander Mikkelsen og en Ole Henrik på tredje plass. Jonas åpnet på 17-9, Peder 18-9. Klokka ringer, Jonas 46 blank, rundetid 28 blank, Peder 48-1, rundetid 29-4. Neste par, det 11. og neste siste, Stian Gravdal og Erik Røssel, ber om at løperen gjør seg klar. Jonas Haugland ferdig med sin 1000 meter. Opp I tet 1.15.74. 1.15.74. Sluttid Peder Kongshaug inn på åttende så langt på sluttiden 1.19.53. Klar for det 11. og nest siste paret. Indre bane fra Fana idrettslag Stian Gravdal. Yttre bane fra sportsklubben Falken, Erik Røssel. Vi bare nevner det at Erik fikk jo en flott andreplass på dagens 500 meter. Og han tar overføringen opp til 200 meter. Erik Røssel 17-7. Stian Gravdal 18-2. Neste par det 12. og siste med Hallgeir Ingebråten og Sindre Bas. Vi ber om at løperen. Gjør seg klar.
Erik opp til passering 600 meter. 45.9 rundetid 28.2. Stian 47.3 rundetid 29 blank. Og det meget jamt opp I toppen I juniorklassen, så her det ingenting som avgjort før siste mann I mål. Men Erik, som straks ferdig med sin 1000 meter, med ypperlig innsats, Erik. Den god, vet du. 1.16.71 sluttida og inn på tredjeplass så langt. Stian Gravdal, 1.18.52. Klart for det siste og tolvte paret junior 1000 meter, men indre bane fra Nord-Odal idrettslag Hallgeir Engebråten, ytre bane fra Dølemo IL Sindre Bas. Ressel som gikk I mål da I stad, han leder fremdeles. Han vet du, han leder sammenlagt foran Jonas Haugland og Simen Rye. Opp til passering, 200 meter. 18.1 på begge løperne. Da legger de noen få tideler bak en Erik som har en pangstart. Opp til passering, klokken ringer. Hallgeir Engebråten, 27.2, passerte på 45.3. Sindre Bas, 46, blank rundetid, 27.8. Når vi nå ferdige med det paret her, så det da en liten isprepp og en blomsterseremoni før vi går I gang med de to siste 1000 meterne I seniorklassen. Ny leder, sluttid Hallgeir Engebråten, 1.14.45, og seier på dagens 1000 meter, men junior Sindre Bas sluttid 1.16.03 og inn på tredje plass. Da har vi sammenlagt guttene her, Hallgeir Engebråten leder da med en junior etter første dag, Foran Sindre Bas og på tredjeplass Erik Ressel fra sportsklubben Falken. Da skal vi samle troppene ganske fort, og så går vi over på blomsterseremoni. Og ifølge overdommer Rune Vulvik fra Trondheims skøyteklubb, så det da start 1000 meter senior. 15.20. Da starter vi med senior, med Njåtun, med Bøkko, med Lundsen og Rukke. Da vi klar for en høydare nok en gang. Fått på plass en kunstløpsklubb, altså Østerås
kunstløpklubb er jo etablert, og det er faktisk veldig flinke kunstløpere har fått fram i distriktet. Det var jo gjennom at Bjørn kommune deltok i et prosjekt som heter Placement. Det handlet om å rekruttere kompetanse fra Nederland til Norge. Der rekrutterte blant annet en dyktig dame som var kunstløptrener på internasjonalt nivå i Nederland. Drev kunstløp i Amsterdam for to store klubber der. Hun flyttet til Norge. Sonja Hovinga. Det er to store klubber i Midt-Norge, men Østerdal kunstløpklubb er faktisk nesten på nivå med Trondheim Skøyteklubb på antall aktive medlemmer. Så det har vært et bra tilbud. Vet du at vi har et utmerket anlegg som er veldig tilrettelagt for aktiviteten?
Da står vi her med Ane By Farstad fra Falken, som vant 1000 meteren i juniorklassen. Happy med løpet? Ja, veldig happy med løpet, ja. Det satt veldig bra faktisk. Det er en av mine beste løp gjennom sesongen, tror jeg, så det var artig. Du var ikke helt fornøyd etter 500 meter? Nei. Hva svikta da? Jeg tror bare at jeg ikke var helt på egentlig. Når startskuddet gikk, så var jeg liksom ikke helt til stede da. Så jeg måtte bare ta det tilbake på 1000. Ja, desto mer revansjesugen. Ja. Hva tenker du om morgenen da? Jeg er ganske avslappet egentlig. Jeg må bare fokusere på det tekniske og gjøre det samme som i dag. Så tror jeg det blir bra. Tusen takk. Ja. Da vi straks klar for blomsterseremoni. 1000 meter kvinner og menn junior. Jeg må få arrestatlist her.